elevene er unge idrettsutøvere på høyt nivå som ønsker å satse. Og det gjør at de har en ganske hektisk hverdag. Jeg tror vi har vært på utkikk etter systemer og tekniske løsninger hele tiden som på en måte kan understøtte den fleksibiliteten vi ønsker oss å ha til elevene. Ok dere, da får en hjemmelekse her nå, og det er også regnet banefarten. Da tar jeg og deler den ut til dere. Og når vi da fikk Office 365-pakka her, så heier vi oss over den, og spesielt OneNote har nærmest eksplodert etter at elevene fikk Surface med pen. Skal vi ta og se på den her dere, så ser jeg hvordan kreftene virker. Ja, Tore! Nei, da bruker jeg. Microsoft Surface har endret min hverdag vesentlig. Jeg har prøver der, jeg har forberedelser der, jeg har undervisningsoppleggene, hele pensum egentlig. En annen fin ting da, det at de maskinene har så høy oppløsning at det å lese bøker, det gjør det uanstrengt. I klasserommet så blir jo alt veldig mye enklere. Jeg sparer tid, er mer effektiv, og jeg kan fokusere mer på idretten min. Jeg reiser ganske mye med håndballaget mitt, og Microsoft Surface Pro er designet sånn at det er veldig lett å ta med seg, for den er ikke for stor, og den er ikke for liten heller, og den er veldig lett. Jeg slipper å stresse over hvor jeg har alle papirer, hvor jeg har bøkene mine. Men så har du også det som gjør den veldig rask å bruke, da. Denne ansiktsgjenkjenningen som tar ikke et sekund engang. Pennen på Microsoft Surface Pro, den føles veldig bra. Det er som å skrive vanlig, bare at du har litt mer gli, da. Og jeg har valgt at hvis du klikker den en gang, så tar du et skjermbilde. Den kan du også dobbeltklikke, da får jeg opp hurtignotater. Så er det en knapp på siden som er til å markere. Hei, Karin! Hei, Aurora! Har du gjort den oppgaven vi fikk i sted? Ja, jeg prøvde, men jeg fikk feil svar. Men jeg kan jo sende melding til Tore, da. Ja, kan du det? Ja, jeg gjør det. Og kunne på en måte kombinere litt eldre og nyere teknologi, så fikk vi jo egentlig en helt ny flate. Det gjør også at det er kort vei mellom lærer og elev. Jeg skal studere noe som kommer til å være matte, da. Og da kommer jeg nok til å kjøpe meg en Surface Pro, fordi at det er så smart og enkelt, rett og slett. Hvis jeg skulle beskrevet Microsoft Surface Pro med tre ord, så ville jeg nok sagt veldig praktisk, det er kreativt og veldig ryddig. Hvis jeg skal beskrive Microsoft Surface med tre ord, så må det være alt i ett.